skal levere bilen min på verkstedet. Jeg tror det er inngangen til det jeg er her borte. Vi får se. God morgen. Jeg holder på å fryse hjel. Det er minus 8 grader i Oslo. Nei, i Oslo. I Moss i dag. Jeg sitter utenfor Toyota. På meldingen jeg fikk stod det at jeg skulle levere, eller kunne hente leiebilen i dag klokka 7. Jeg er ikke helt sikker på hvor jeg kan hente den, for å være helt ærlig. Jeg håper jo på en måte at det er her, for klokka er 7, jeg har ingen måte å komme noe annet sted på. Så jeg håper det er her. Når jeg prøvde å gå bort der nå, så står det at verste åpner ikke før 7:15. Så da må jeg sitte i bilen og vente, for jeg orker ikke å stå ute. Så jeg får se. Jeg håper på en måte at alt er her. For å si det sånn, så vi får se. Ellers så kan det hende at jeg må plukke opp bilen tvers over gata. Det er ikke noe problem det heller. Men ja, vi får se. Jeg får i hvert fall vente til 7:15, og så får vi se hva som skjer. Det er senere på dagen, klokka 11:30. Jeg gikk og la meg igjen når jeg kom hjem fra og levert bilen, for å si det sånn. Fordi litt på grunn av magen, men også litt fordi at jeg begynner å kjenne i kroppen litt det samme som Pia har, og jeg nekter å kjenne det. Men nå er vi i hvert fall oppe, og vi hadde fått en pakke i posten. Så det synes vi var litt spennende. Så da må vi åpne og se hva dette er for noe. Først så har vi en sånn liten pingvin-ting, som har en sånn fjær bak på seg, og en liten bjelle. Så søt. Skal innrømme at jeg ikke vet hva den er til, men det er en pingvin, så jeg liker den. Nei, det er ikke det. Masse Gobi-klistermerker. Kult. Og så skal vi se. Kjære Pia Guro, en liten oppmerksomhet for takk for et godt samarbeid i 2016. Vi ser frem til å følge dere videre i 2017. Håper dere får en fin jul. Beste hilsen fra Kristina og resten av teamet på Gobi. Wow! Er denne til å åpne, tror jeg? Jeg tror ikke det er noe sånn der. Jeg tenkte kanskje at det var en pose med sånn potpourri. Som skulle stå og lukte. Det er sjokolade! Åh, det gjør ikke meg noe. Da smaker vi på en sånn her. Jeg får ikke til å fokusere. Tusen takk til Team Gobi. Tusen takk. Og Kristina. Jeg må bare si at jeg digget det klistermerket her. Nå har vi noe sjokolade vi kan spare til helga. Etter at jeg har spist opp den her, selvfølgelig. Tusen takk! Oi. Jeg hadde virkelig ikke tenkt å dra ut i dag. Jeg sliter bare med å holde hodet oppe, men når jeg var på apoteket i går, så var det en ting de ikke hadde. Som hun sa til meg at jeg måtte få på et annet apotek. Men på grunn av at jeg var så i tåka i går, så innen jeg gikk ut av apoteket, så hadde jeg glemt det. Og det kom jeg på hjemme. Og på grunn av at nå alt resepter og sånn blir sendt over elektronisk, så kan ikke Guro hente ut en resept for meg. For jeg må hente den selv, for det må være med legitimasjon og greier. Og jeg synes det er veldig kjekt at man på en måte får reseptene på altså sånn elektronisk, for du slipper deg mindre papir, og det er litt lettere egentlig, men samtidig så er det litt mer komplisert når man er syk og egentlig ikke orker å dra ut for å hente medisiner.
Men sånn er det jo bare. Jeg har på meg solbriller i dag, for det første så er det ganske sol ute, men på grunn av at jeg har så vondt i ansiktet, så går jeg litt sånn og myser fra før av. Så jeg har dem egentlig også litt på meg, bare for at jeg ikke skal se ut som jeg er halvdød her jeg går. Altså, her sitter jeg da. Men Guru måtte bare kjapt innom bestefar og så hente noe. Men jeg orker ikke å være med inn, så jeg bare sitter. Jeg kan ikke akkurat si at jeg har merket noe forskjell på medisinene enda, men samtidig så er det jo bare snakk om en dag, så man kan jo ikke forvente det, eller jeg synes jeg blir verre og verre i halsen, så jeg lurer på om jeg skal se om jeg kan få kjøpt noen halspastiller av noe slag etterpå, for det har jeg ikke fått noe for. Og så vet jeg ikke om det er bare fordi at det er på morgenen, og i hvert fall når jeg har vondt i halsen, så har det med å være verre på morgenen enn resten av dagen. Men kanskje greit å ha noe bare just in case. Bunnpris har også fått sitt eget sånt billigmerke nå. 19 kroner for 2 poser med tomatsuppe, og så kommer Guru. Jeg skal ta det. Sånn. Er det liksom det samme? Jeg vet ikke. Vi har kjøpte nettopp den dropsausen her på 10 kroner på Spar. Her så koster den 19 kroner, så da sparte jeg altså 9 kroner. Fordi den var på 10 kroner spilt, tydelig. Den er med. De har også sultetøy i bunnprismerket. Hvorfor så du etter det da? Nei, jeg så at man bare hadde det som bruker. Nå tenker jeg at resten vi må ha på nå, får vi bare ta utenom og ikke... Ja, vi har ikke noen grønnsaker, men gullerøtter har vi kanskje? Vi har gullerøtter, vi har løk, vi har stangselleri, vi har vårløk. Ja, da høres ut som vi har nok å velge mellom. Ja, også erter i den bunnprismerket, da koster den 12 kroner. Middagen er ferdig, og det blir pastasalat med egg og kylling. Vi tok resten av kyllingvingene som Petter hadde med seg i går. Pia skal også ha litt mais, det skal ikke jeg ha. Og så skal vi ha litt hvitløksbrød til, som da eventuelt blir vår kveldsmat også, for jeg tror ikke vi spiser 2 hele sånne til middag. Men, yum yum, yum yum. Vi sier natta og tar kvelden. Jeg skal få lov til å gå og legge meg, mens Guro redigerer vloggen. Det har blitt en lang dag på sofaen, holdt jeg på å si, etter at vi kom hjem. Pluss at jeg bare ligger og sett på litt TV. Jeg har sett på Two Broke Girls, som er en utrolig morsom serie. Jeg liker den serien veldig godt. Det er litt synd at vi bare har første sesongen på DVD. Men ligger den på Netflix, tror du? Jeg er ikke sikker. Ikke heller. Kanskje den ligger på Netflix. Hvem vet. Men vi ses i morgen. Natta. Mwah.